skal vi inn til et forlatt vannstasjon. Ja, halvtimens gåtur. Klokka fem på morgenen. Vi er ved Vikvatnet på Vestvågøy. Det regner, men Dolk og fotografen hans skal enda en gang sette sitt avtrykk på en husvegg. Men helvete, men dette her er liksom roten av prosjektet. Det å dra det mest mulig ut i naturen. Lengst mulig vekk fra folk og byen og ja, total ensomhet. Et annet sted på Vestvågøy er Pøbel på vei til en forlatt låve han har holdt på med de siste dagene. Jeg har på en måte gjort alt av detaljer før. Det som tar tid har jeg gjort om natt. Det som jeg skal gjøre i dag går veldig kjapt, så da går det sikkert greit å ta det på dagen. Det var på en tur hit for 6 år siden han fikk ideen til å male på de forlatte husene. Ved å flytte kunsten vekk fra byen endret han folks oppfatning av hva gatekunst er. For ikke så veldig mange år siden så jo alle på det som hærverk, men nå begynner de på en måte å akseptere det. I 2007 inviterte han med seg Dolk. Siden den gang har de vært der hver sommer, men de har aldri jobbet på samme hus. Alt dette her er faen en møkk. Faen sin juke. Ja, akkurat denne her vi holder på med nå er jo... Det er ikke sikkert noen kommer til å se. Den forrige vi malte her, jeg tok jo 1 år før den ble oppdaget. Og det... Det gjør ingenting. Nå får jeg midt på. Selv om gatekunst har blitt en akseptert uttrykksform, ønsker både Dolk og Pøbel fortsatt å være anonyme. Jeg liker å holde meg i bakgrunnen. Ja, det er stort sett det jeg har lyst til å si. Det sier jeg gjennom bildene mine. Jeg har ikke så lyst til å stå og forklare bildet så alt for mye, egentlig. Det er det verste jeg vet. Det er nok en av grunnene til at jeg vil være anonym. Det er bare for å slippe å snakke om det jeg driver med. For hvordan skal du forklare dette? En av de tingene som er litt kult å komme tilbake igjen her, det er jo å se forfallet på dem, se at malingen og falmer, at motivene holder på å råtne, rett og slett. Ja, det er bare teksturen av veggen. Det er på en måte lavet med en del mer historie. Da. Det er ikke skulpturer som står i landskapet. Altså. Oi, helvete! Det lyset er bak deg, ja. For middag er den gjerne best svart-hvitt, helt enkel. Den trenger nødvendigvis ikke masse farger for at du skal se, få fram budskapet ditt. Fra naturopplevelsen i Lofoten ønsker Dolk seg nå inn på en mer tradisjonell kunstarena. Jeg har litt lyst til å utforske forholdet mellom skisse til idé og forskjellige medium. Foto, video, skulpturer. Altså, jeg har lyst til å kjøre hele pakken. Gjerne i et galleri. Så lenge du klarer å overføre ideene dine til lerret, for det er jo ikke alt som kan overføres. Altså, for det, mange ganger lager du ting som spiller på et eller annet i en eller annen omgivelse, så det er jo ikke alt som du kan stille ut. Sånn. Det er noe nasjonalromantisk forhold til graffiti, vil jeg si. Det er ingenting så kulere enn det. Når jeg reiser herifra, så er det det jeg sitter igjen med. Da. Altså, jeg kommer ikke til å besøke dette huset mer, jeg tror ikke.